C'est un jeune homme mystérieux, sauf sous la lune, il sentait peu. Sauf sous la lune, il sentait peu. We are celebrating Yoga Day and Diwali, light festival from India, which we celebrate at this time of the year. Verdensmusikere fra Senegal, fra Palestina, fra Peru, fra Spania og fra Norge og den samiske kulturen I Norge. Så mye å si både for musikkmiljøet I Trondheim og for at folk I verden vet at det et sted å spille her. And to put it under one festival under one roof, I think it gives us an amazing opportunity. Vi må være flinkere til å få variasjon og inspirasjon for å utvikle oss som en nasjon også. Og for meg transform.